Mats Cato, Målskredd. Vi vinner 1-0 borte mot Rødde. Du skårer igjen. Hva synes du om kampen? Det var en tøff kamp. De lå veldig kompakt og hadde en god struktur, så det var tøft å bryte ned. Men vi klarte det etter hvert. Kan du fortelle om skåringen? Ja, det var Tommy som fikk ball, stod til meg, og så banket jeg han i mål. Hva følte du da? Nei, det følte jeg fikk en... Jeg vet ikke hva som skjedde, men rett etterpå ble skallet ned av noen på laget i feiringen, så jeg husker faktisk ikke så mye av det. Så var det en scoring med bismak? Nei, det var kjekt. Jeg vet ikke, det var Johan som fikk en kakke i hodet, så kakket han meg igjen og et eller annet. Det var kjekt. Du har litt fans bak her som venter på deg videre nå. Fortsatt 12 poeng når det er Nardo som er andreplass. Hvordan skal vi fortsette? Hvem er det vi har neste nå? Det er Byåsen. Byåsen har jo fått en bra start på sesongen, så nå skal vi banke de.